Hei, Grete fra Glassforum her. Nå er det lenge siden jeg har sjekket inn, men nå tenkte jeg skulle lage en liten kjapp video, for at jeg har fått et spørsmål i helga om hvordan man kan lage fritt av glass. På demoen så har jeg brukt her kassene på 2,5 kilo med glasskapp. Litt små biter her, men det er jo fordi at jeg har tatt oss her til demonstrasjonen. Så det er ideelt til bruk for å lage fritt. Jeg har lagt mange glassbiter inn i ovnen på en smurt plate. Ikke brennfolie, folkens. Dere skjønner sikkert kaffe her. Og så har jeg varmet det opp til ca. 600 grader og latt det stå i ca. 10-15 minutter. Og da skal vi straks åpne ovnen, men først så har jeg ordnet meg med en metallbøtte med iskaldt vatten. Så når du åpner ovnen, så er det noe du må huske på, og det er at du må stå bak døra og ikke foran, slik at du ikke får varmen rett imot det. Du må ha på deg handsker som tåler varme. Dere må jo huske på at dette er jo bortimot 600 grader når dere åpner. Så det må du huske på, og så må du ha på det vernebriller. Når dette er klart, er det bare å åpne. Så da løfter vi ut plater med glassbitene og tømmer dem ned i kaldt vatten. Når det varme glassbitene treffer det kalde vattnet, så får glasset sjokk, og det oppstår stress i glasset. Dette gjør det til at det sprekker opp og kjører det enkelt, og det er enkelt å dele dem opp da. Vi har brukt en kjevle her for å bryte opp glasset til fritta, men anbefaler at dere bruker en hammer eller noe som har en hard overflate. Ja, for at den kjevla her, den kan jeg nesten ikke bruke til noe annet etterpå. Men det finnes en annen måte du kan lage fritta på uten varme. Så du kan legge glassbiter mellom to litt kraftige stoffstykker, og så slår du løs med en hammer. Og her er det viktig å bruke vernebriller. Mykje god trening å jobbe med glass, altså. Du banker så lenge til du blir fornøyd, som dere ser her, så blir biten på toppen litt stor, men når du skraper litt og du ser hva som ligger under, så ser du at det er mye mindre glassbiter, eller kan jeg si fritta. Så om du trenger å sorter så her biten fra store til små, så ta så fin sikte med forskjellige størrelser på nettingen, og så sikter du glasset gjennom. Da får du sortert dem. Men folkens, det finnes et annet alternativ til fritta, og det er dem som er ferdig til bruk. Ferdig sortert. Så frittaen får du i stort sett alle valørene som er i bulseglass. Vi har metersvis tom på lager. Ønsker du å kjøpe ferdige fritta eller restepakker med glass i COE90, så finner du bulseifritteren under 210 bulsei, gruppe 41 og 42, og restepakken finner du under 004 spesialtilbud, gruppe 01 glasspakka. Dette finner du på nettbutikken vår med adresse glassforum.no, eller du kan ringe oss på 715-14-100 mellom klokka 10 og 15 på hverdag. Lykke til!